En riktig god morgen og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen denne fredagen, hvor vi blant annet skal snakke om mulig comeback for halvledere og siste nytt fra Pareto-analytikerne som dekker markedet innen kraft og fornybar energi. Mitt navn er Benedikte Storm Bamvik, og med meg har jeg aksjekommentator Karl Johan Molnes. Før vi setter i gang med dagens program, skal vi ta en kjapp titt på Oslo Børs, som endte gårsdagen med en oppgang på 0,41%. I dag så venter både Nordnet-analytiker Roger Berntsen og DNB Markets at Oslo Børs vil åpne opp 0,4%. Det var tech-rally på Wall Street i går kveld, der Nasdaq endte opp 1,35% gjennom handelsdagen. Apple la på seg 3,25% etter at Bank of America oppgraderte aksjen til kjøp, og pekte på en oppside på mer enn 20% de neste 12 månedene. Det førte til at Apple-aksjen hadde da sin beste dag siden 5. mai 2023. Taiwan Semiconductor Manufacturing, som er verdens største produsent av halvledere, endte opp mer enn 8% etter at selskapet presenterte resultatene sine for fjerde kvartal. Selskapet presterte bedre enn ventet, og skriver i kvartalsrapporten at de forventer en økning i inntektene på opp mot 25% i 2024. Det er også en god dag for teknologiaksjer i Asia og stillehavsområdet fredag morgen, der Nikkei i Tokyo leder an oppgangen og stiger 1,1%, samtidig som Kospi i Seoul stiger 0,8%. Med blant annet drahjelp fra Samsung der, som er opp over 3%. Ellers i regionen så er Shanghai Composite og Hang Seng i Hongkong ned henholdsvis 0,7 og 0,1%. Når det gjelder oljeprisen, så har den klatret med 0,3% siden midnatt, og et fat nordsjøolje koster nå $79.15. I andre nyheter så har Eika og Fremtind nå inngått en transaksjonsavtale etter at det i desember ble kjent at forsikringsselskapene skulle slå seg sammen. Det forventes at transaksjonen tidligst vil kunne gjennomføres sommeren 2024. Når det gjelder nye oppdateringer fra meglerhusene, så har britiske Barclays nettopp satt flere norske sjømatselskaper under lupen og oppgraderer til kjøpsanbefaling på Mowi og Lerøy. Samtidig oppgraderer de SalMar fra salg til hold og løfter kursmålet fra 480 til 600 kroner. Samtidig har Arctic Securities gått fra hold til kjøp på Webstep og løfter kursmålet fra 21 til 26 kroner. Vi er straks tilbake etter en kjapp pause. Og nå er det sånn med elbil at da på en måte får du bensinstasjonen hjemme. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Det at folk kjører rundt biler til 1 million, det var forbeholdt veldig få før. Og nå kjører jo alle rundt i en bil til nærmere 1 million. Som jeg sier, jeg har den drømmen, men jeg har aldri hatt en G63 på den turen. Siste pris. Du har gitt den prisen, men hva er den siste prisen? Siste prisen, ja. Du, vi vet første pris, middels pris, ikke interessant. Siste pris, det er det vi vet. I går så arrangerte Pareto Securities deres 26. årlige kraft- og fornybarkonferanse i Oslo, der noen av målene med konferansen var å rette søkelyset mot hva som behøves for å nå fornybarmålene, samtidig hvordan utviklingen lå innen strøm- og fornybarmarkedene. I den anledningen så har Finansavisen snakket med Pareto-analytiker Kari Eide Hartvedt om hvorfor så mange av gjenvinningsselskapene nå går inn i en viktig fase, der de faktisk skal bevise at testproduksjonen deres kan fungere i storskala i den virkelige verden. Hun forklarer hvilke selskaper man består unna, og hvorfor hele sektoren nå kan ligne på risikoen man kan se i biotech. Ta en titt på det her. Kari Eide Hartvedt, aksjeanalytiker i Pareto. Du skal inn her etterpå og snakke om waste energy, eller hva skal vi si, gjenvinningsbransjen, kan vi kalle den på godt norsk. Du tenker at det her 2024 er et litt sånn make it or break it år for mange av disse, og da snakker vi om selskaper som Wow Green Metals, Wow, Pyrum og Norsk Gjenvinning, som de er private equity eid. Fortell litt hvorfor dette er liksom et år hvor det blir litt vinn eller forsvinn. Bare i Oslo så er det jo 12 selskaper innenfor denne sektoren som vi kaller for recycling og waste to X. Mange av de bruker pyrolyseteknologi, og så vi på 2023, så 6 av disse spillerne hentet nesten 3 milliarder norske kroner. Så nå er de veldig sett for 2024. 2023 var året med testing og igangsetting og å skaffe seg litt bufferkapital. 2024 er det året hvor man skal se kommersiell skala eller ingenting. Derfor er det litt make it or break it. Testproduksjon har allerede gitt materialer som har blitt testet av kunder. Nå skal det gå fra pilotskala, testskala og til industriell produksjon. Og hvis det ikke går, så er det litt make it or break it for disse aksjene.
Jeg får litt sånn biotech, biofarma feeling for på Oslo Børs har vi også mange av disse små, altså vi har ikke noen Novo Nordisk, men vi har mange av disse små som enten blir veldig mye verdt, eller veldig lite verdt. Mm. Og det har man jo også sett bare I løpet av 2023, en annen recycler som ikke holder på med pyrolyse, men termisk hydrolyse, Cambi. De leverte på sine ordreinntak targets, de demonstrerte mulighet til å gjøre EBITDA fra røde til grønne tall, Og hvis man klarer de to tingene, så kan det gå som bare rakkeren på børs. Cambi var opp 200% I 2023 på å nå 2022 ordreinntak targets, 2023 ordreinntak targets og få positiv EBITDA. Så hvis noen av disse selskapene som nå står på kanten til kommersiell produksjon klarer de to tingene, så kan man se spennende ting. Enten vil det da bli diskontert inn I prisen eller muligens kjøpt opp, tror vi. Vi hadde jo besøk av Cecilie Jonassen, sjef I Wow Green Metals nylig. Veldig, hun var jo veldig begeistret selvfølgelig. Ny stor avtale med Elkem, som du litt inne på. Det jo nå de må levere. Men I denne sektoren, hvis du skal tenke som investor, så vil du kanskje tenke, ok, jeg kaster liksom 10 egg I kurvene her, og så hopper på at 1, 2, 3 går bra. Men det noen som utpeker seg, eller må man være, tenke veldig at man må spre risikoen, fordi det litt uklart hvem av disse som kanskje kommer til å faktisk klare seg? Det jo en forskjell her på de selskapene som har levert sluttprodukt ut til kunder for testing, og de som ikke har det, de som skal I gang med det. Og det nok lurt å prøve å posisjonere seg for de selskapene som allerede har klart å ha noe output. Det nok de vi... Og hvem snakker vi om da? Da snakker vi om Vow, vi snakker om Waste Plastic Upcycling, Vow Green Metals. Og så har du også for eksempel Pyrum, som også har levert til dekkprodusenter sin Carbon Black, sammen med Scandinavian Enviro Systems, som listet I Stockholm. Alle de har levert noe til sluttkunde og fått tilbakemelding på det, og nå klare for å ramp opp produksjonen I 2024. Da kan det fort komme ganske kursdrivende meldinger, da, avhengig av hva de faktisk melder om utover I året og inn I neste år sikkert også. Ja, så fraværet av børsmeldinger her vil jo være negativt, mens hvis det suksess I storskalaproduksjon, så kan det absolutt gjøre store kursutslag. Det til slutt noen av disse selskapene I sektoren du følger som du ville tenkt at de vil jeg håpe meg unna til vi vet mer, eller som har vist at teknologien kanskje har større problemer enn man hadde håpet? Ja, altså, de selskapene som enda ikke har kommet dit, at de har fått første batch av endeprodukt, jeg ville nok ventet med å ha tatt I de før de faktisk har bevist at det bare den biten går an. Skal jo en del av disse topplederne I disse selskapene presentere her på konferansen, for vi får se om de klarer å overbevise investorene. Tusen takk skal du ha. Det var Kari Eide Hartvedt fra Pareto der. I samme anledning under konferansen I går så benyttet vi oss også av å snakke med Pareto-analytiker Jørgen Oppheim om karbonfangstselskapene som nå trapper opp aktiviteten med stadig nye prosjekter og kontrakter. Han forklarer nå hvorfor Aker Carbon Capture favoritten I sektoren og hvilke andre ting man bør følge med på her. Jørgen Søvik Oppheim, aksjeanalytiker I Pareto, dekker karbonfangst blant annet på plass her på Fornybar- og kraftkonferansen til Pareto. Hyggelig at du kunne være med. Skal vi snakke litt CCS, en sektor det jo virker som blant mange av disse fornybare segmentene og grønne segmentene, som har vært litt fartig. En del prosjekter blir sanksjonert og I hvert fall utredet globalt. Hvordan ser de selskapene du dekker ut om dagen? Du positiv til alle, eller? Absolutt. Den hoved med dekket jo Aker Carbon Capture, som på en måte største large capen på Oslo Børs. Og der, sånn som du sier, så har jo prosjektmomentumet vært veldig bra globalt. Man har bred støtte. COP28 var jo nå før jul, da var man første gang at på en måte, CCS får plass I den endelige slutteksten. Så momentumet bra. Det ser man også I prosjektannonseringer også, som opp mer enn 50% år over år siden vi bare stod her I fjor, da man også hadde en stor økning fra året før. For Aker Carbon Capture sin del også, så går det jo operasjonelt riktig vei. Man har bygget backlog egentlig hvert år de siste to årene. Litt tregere enn det markedet kanskje forventet for to år siden, åpenbart, men underliggende på en måte, markedsdrivere sterke nå, så de stiller sterkere på vei ut av fjoråret enn det de gjorde året før. Hvilke av disse aksjene I sektoren det som mest attraktive nå om dagen, hvis du ser på kurs versus hva dere mener de bør være verdt da? Mest liker jo Aker Carbon Capture best som på en måte vårt foretrukket spill på Pure Play-teknologi innenfor karbonfangst.
Og hvor eksponert disse mot kvoteprisen i EU? En ting jo de lange driverne som du var inne på med klimatoppmøtet i Dubai, men vi har jo sett at det ikke gitt at kvoteprisen i EU bare stiger og stiger. Den, har jo, den var jo oppe i over 100 euro her i fjor. Nå lå den vel på en 68-70, så jeg her om dagen. Disse aksjene veldig sensitive for det, eller det et underliggende momentum som gjør at markedet ser litt vekk fra de svingningene? Altså, kvoteprisen jo i og for seg viktig. Det jo det man betaler hvis man har et utslippspunkt i Europa. Så når den prisen høy, så det bra momentum for karbonfaktoraksjonen. Når den faller, så går det jo selvfølgelig andre veien. Så det jo egentlig bred enighet og støtte i alle de store markedene om at den karbonprisen skal bli dyrere etter hvert, som på en måte en underliggende lang driver, uansett om man har kortsiktig volatilitet. Men absolutt, det jo noe som spiller inn på aksjene på kort sikt, absolutt. En ting jo åpenbart ordreinntak og at de har inntekter i disse selskapene, men det noe du føler spesielt med på når de nå virkelig begynner å vokse opp og skal rulle ut mange av disse store anleggene i denne bransjen? Altså, man har jo execution risk på store kontrakter, absolutt. Så det jo på en måte en industri som i en tidlig fase fortsatt. Man har jo egentlig holdt på siden 70-tallet med de første prosjektene, men ser man på hva man har klart å bygge opp, så fanger man på slutten av fjoråret 50 millioner tonn per år. Og man har fangt seg liksom fallinger 50 millioner tonn per år, med et marked som egentlig skal 10-dobles og 20-dobles hvis man tror på EA sine prognoser. Så på en måte i modenheten på å få ut store anlegg, så er man fortsatt i en relativt tidlig fase i forhold til hvor man skal. De må vise at de kan bygge store fabrikker også. Absolutt. Ja. Tusen takk til deg. Det kan være greit å legge til her at Oppheim nå har en kjøpsanbefaling åpenbart på Aker Carbon Capture der, med et kursmål på 15 kroner per aksje. Den lå på 11 ved børsstengning i går. Samtidig har Kari Eide Hartvedt hold på tomra med et kursmål på 90 kroner, og selskapet stengte ned 106 i går. Vi er straks tilbake etter en kort pause. Og nå det sånn med elbil at da på en måte får du bensinstasjonen din hjemme. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Det at folk kjører rundt biler til 1 million, det var forbeholdt veldig få før. Og nå kjører jo alle rundt i en bil til nærmere en million. Som jeg sier, jeg har den drømmen, men jeg har aldri hatt en G63 på den turen. Siste pris. Du har gitt den prisen, men hva den siste prisen? Siste prisen, ja. Vi vet første pris, middels pris, ikke interessant. Siste pris, det det vi vet. Da handelen på Oslo Børs i gang, og børsen åpner opp 0,9%. Så ser vi også at Nordic stiger nå 2%, var oppe 2,5% i sted. Det kanskje ikke så rart etter at Taiwan Semiconductor la frem gode tall i går, Karl Johan. Skal vi ta en titt på det, eller? Ja. Hva tenker du om tallene fra verdens største halvlederprodusent? De tallene, det er gode tall, og sånn roughly in line med guidance, og de guider jo for en vekst da på sånn mellom 22% og 25%, og estimatene jo da på 22% salgsvekst da, og det jo relativt stabile marginer, det gir resultatvekst da på 18% for neste år, og etter et fall på 18% i EPS for 2023. Så P-tall her 16 for neste år, og det halvparten av SML da, som lager maskinene som de bruker. Og det jo da den politiske risikoen ved å være plassert i Taiwan, da, og da å ha da 90% av markedet for halvledere, og det liksom politisk risiko. Men det synes jeg... Ja, se på CapEx da. Så selv om de skal bygge fabrikk i USA, så er ikke CapEx liksom, den går ikke noe særlig opp da. Det 7 milliarder dollar både i 2023, 2024 og 2025 da. Så det er et selskap som dominerer sin markedsandel og stadig utvikler mer avanserte halvledere. Og de jo så små at de minste nå er så at det er bare plass til 40 atomer mellom de. Og nøkkel til at de er små da er jo at dess mindre avstand det er, dess raskere går elektrisiteten mellom halvlederne, som gjør at du får opp farten. Men det er klart, nå har det blitt så lite at du klarer ikke å ta det mer på størrelse. Da kommer da de grafiske kortene da med
med Nvidia, som liksom lager sånn sukkerskål kort av grafikkort og liksom løfter spillet til at ikke bare går på speed, men det går også på grafikk og content og andre egenskaper og software rundt software tilknyttet halvlederen. Mm. Vi ser jo også at de snakket om disse N3-brikkene, og det det som man ser i utviklingen nå, AI, det har blitt mye større. Ja. Da forventer jeg at den salget av de N3-brikkene vil oppnå i mye større grad. Det sto vel for 15% av omsetningen nå i 2023, men de venter at den altså omsetningen skal få triple seg av disse N3-brikkene. Ja, ja. Altså den delen. Ja, og så sier de det at det er jo det her i ferd med å bli commodity, og det vil gå utover marginene deres, så marginene de har jo naturlig nok, når man vokser, så går det ned, og de var på 60% i 2022, og nå er de, var det 54% i fjor, og er estimert til 53% og 54%. Så de signalene de gir der, da, det kan jo tyde på at marginene kommer under press, som er naturlig da, når du får veldig høyt volym på en type produkt. Da. Og det er klart at Nordic Semiconductor er jo helt andre enden. De lever jo liksom av 20-40 nanometer, meter, altså det er mye større. Og der har jo de fått konkurranse med bilindustrien, da, som har oppdaget at det går an å putte massevis av halvledere inn i bilene, og det var jo det Texas Instruments sa i sin conference call, at når alle annen etterspørsel hadde falt, alle konsumsegmentene, så var det fortsatt veldig sterk etterspørsel fra alle typer bilmerker. Da. Så det er jo en utfordring for Nordic Semiconductor, at nå er ikke de alene i å etterspørre den type størrelse, den type kvalitet og den type priser. Og det er klart, det er ikke ideelt når du plutselig har bilindustrien som konkurrent på sourcing-siden. Fordi når de først bestemmer seg for noe, så har de alltid store volymer. Mm. Men Nordic Semiconductor er jo et fantastisk selskap, og de finner helt sikkert en måte å tjene penger på ut av dette her, på det de er gode på. Mm. Og det er jo konsumentdelen. Hva tenker man om halvledermarkedet nå? For at det har vært et røft fjorår. Der kom jo resultatvarslene på rullenivåen, egentlig også fra Taiwan Semiconductor, men særlig her hjemme Nordic. Så er det fortsatt litt usikkert når det kommer til Q1. Det får man jo ikke fasiten på før om et par uker. Men hva tenker du? Altså, er vi i et sikte hvor man kan begynne å se at det kommer litt tilbake når det kommer til både etterspørselen for elektronikk, men også... Nei, Nordic Semiconductor er jo et spesielt kapittel. Der må man nesten spørre analytikerne som følger selskapet veldig nøye, for det er jo ferskvare informasjon, men så jeg har ikke noen sterke oppfatninger, men det er jo en syklus som knyttet til konsumenten, men det har jo vært boom da for Nvidia og alle de andre selskapene som later det som de er Nvidia, så ARM som gikk på børs, og det skal jo med grafikkort, og de skal jo brukes i datacenter, og det bygges jo datacenter som da primært blir brukt til skytjenester. Vi har jo TikTok-senter på Hamar, og det er mange med de som, altså skytjenester der før hadde 50% vekst, der liksom falt til 40 og 30 og 20% vekst, så veksten kommer jo ned der også, men det er klart det er en, der hadde vært nesten en slags sånn våpenkappløp, og det var vel Meta når jeg hørte, de brukte enorme penger på å kjøpe den type grafikkort. Da. Det var tallet var så høyt at det var sånn, dette tror jeg nesten ikke på, så høyt var det. Så det er bare å google det og se. Det var sånn sensasjonelt høye tall. Jeg tenkte, er noe kommafeil her? Liksom. Så det er tydelig at Nvidia fortsatt gjør det bra. Men kanskje man må vente kanskje på tall fra Nvidia, ja. Intel, ASML og sånne ting, før man kan virkelig måle tempen på dette markedet? Helt klart, helt klart. Nesop. Men hva tenker du om valget i Taiwan? For det har jo, hvordan påvirker det produksjonen i... Nei, det er jo positivt selvsagt, for og det er klart når aksjen nå går så mye som jo nesten 10%, så er jo det fordi at tallene var jo omtrent in line, og guidancen er in line, så det er jo en lettelse da i sum på valget at det ikke gikk verre enn det gjorde, og at Kina ikke liksom har gjort noe aktivt da mot Taiwan, men det virker som panikken, den ligger jo i Hongkong, og på de kinesiske aksjene, og vi ser jo det at Kina nå forbyr private investorer å shorte aksjer. Ja, exakt, gjennom det største meglerforetaket, CITIC Securities. Og det er jo noe som man ikke gjør hvis ikke det er et stort problem, da. At det er mange som nå shorter. Og det betyr jo også at det er utlendinger og store selskaper som gjør dette her. Men hvorfor tror du at City Securities nå har
forbudt shorting? Nei, de har fått beskjed av myndighetene. Det har blitt et for stort problem, og det er jo, folk går jo i flokk og følger trenden på samme måte som når markedene går opp, så fortsetter de å gå videre opp helt til bjellesauen snur, og så kan man følge med på sånne, på den type, så må man følge med på våre bjellesautjenester når markedene snur, og det er jo fascinerende greier dette her, og den gode stemningen man har rundt amerikanske markedet, man har ikke hatt så god stemning siden år 2000, og det var jo på det tidspunktet at USA da var jo USA det eneste land omtrent som gjorde det virkelig bra, og du hadde liksom hatt 11 år med kommunismens fall, og det var veldig lite av den, og Putin hadde blitt statsleder i Russland, og det var veldig lite man hadde fått smake av kapitalismens gode varer i tidligere kommunistland, og da bestemte man seg for å la investeringsbanken få lov til å bli banker, og de gjorde jo en sensasjonelt god jobb med å få penger ut i markedet, fordi at det internasjonalt er jo sånn at hvis du skal få penger ut i et marked, så må jo du låne i en bank, men de hadde jo ikke noen sikkerhet. Men hvis du bruker en investeringsbank, de kan jo lage til PowerPoint slides, og så kan du hente inn milliarder av kroner. Og så man kan jo si det sånn at USA med Greenspan og Bernanke, de har gjort mer for innbyggerne i Russland og Kina og tidligere kommunistland enn både Stalin, Mao og Lenin gjorde. Så de, når statuene skal opp igjen, så er det de som du bør være statuer av, for det er de som virkelig gjorde det mulig for de å få tak i all den kapitalen til å skape vekst i landet sitt. Altså, Kina har jo benyttet det veldig bra med å bli en fabrikk for USA og til dels Vesteuropa, og mens Russland da har jo rotet bort disse mulighetene her da, blir et krigsland, og det ser jo ikke til å gå så bra. Det kan være andre meglerhus da, som også nå klarer å innføre forbud av... Ja, det er typisk sånn at de andre meglerhusene gjør det samme, men det er klart at City ikke er veldig størst, og det er vel statseide også, og da de andre vil nok naturligvis følge etter. Det regner jeg med, fordi det er ikke noe å gjøre dette her i ett meglerhus. Hvilke konsekvenser kan det få for oss her i... Ingenting. Da? Ingenting. Ingenting. Nei. Men det sier kanskje litt mer om økonomien i Kina. Ja. Det har jo ikke akkurat oppgangstider i Kina de siste årene, men... Nei, men de gjør det verre for seg selv da, med å gjøre sånne ting som det er. Mm. Ja. Men tyder det på at resesjonen er her nå i Kina, eller er det bare starten på... Det vet jeg ikke. Det er litt vanskelig å kalle det nedgangskonjunkturen med 5% BNP-vekst. Men som vi nevnte i går, da Hongkong-børsen har alle aksjene ned på en børs. Da er det nesten panikk, altså det er ikke så ofte det skjer, og etter at børsen har falt med 50%, og jeg ser jo også at Robert Ness er jo ute og inn i en annen avis i dag tidlig, og synes dette her er veldig rart. Det er rart, men sånn er markedet, og det må man jo huske på da, når man føler det at man føler seg som et geni når ting har gått i himmel, så kan det skifte veldig fort for teknologiaksjen, for det er veldig syklisk, og vi har ikke, det er liksom 1974 og 2000 og i år, det er liksom tre tidspunkt på de siste liksom 50 årene hvor det har vært så høy prising, og dette var ikke evig på teknologiaksjene. Kan ikke ha aksjer som priset til 10 ganger salg, det går ikke. Selv her hjemme? Nei, hjemme så har jo ikke det problemet, det er helt annet, vi er jo en råvarebørs, og vi har jo andre problemer, det er jo vi dessverre så er jo det sånn at det går til dels veldig bra i en del norske bedrifter under krig. Det var jo også sånn i Første verdenskrig, og når krigen var slutt så fikk vi en nedgangskonjunktur i Norge i 1918, og det merket Oslo godt. Og nå er ikke man like eksponert mot det, for det er ikke like stor boom rundt krigen som det var i Første verdenskrig, som da det er nå, men det er helt klart økt aktivitet i norsk økonomi på grunn av dette her. Klart, du skal bruke 2 milliarder kroner til å bygge ammunisjonsfabrikk, og du skal ansette 700 mennesker oppe på Raufoss, og da kan du ikke hente for mange av de fra Øst-Europa. Det må jo kanskje ikke ansette nordmenn til å gjøre dette her. Så det vil jo merkes da. 700 mennesker på Raufoss i innlandet, det er ikke så ofte det er stor industriell vekst i det området. Vi får følge med på børs i dag for å se litt på hvordan det går på tech, og hvordan de i hvert fall nå reagerer på Taiwan sine tall i går. Ja, det var bare at fabrikken er at valget har gått bra, ikke sant? Det er jo det er gode nyheter. Det er gode nyheter, vet du. Ja. Vi er straks tilbake etter en kort pause.
Og nå er det sånn med elbil at da på en måte får du bensinstasjonen hjemme. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Det at folk kjører rundt biler til 1 million, det var forbeholdt veldig få før. Og nå kjører jo alle rundt i en bil til nærmere en million. Som jeg sier, jeg har den drømmen, men jeg har aldri hatt en G63 på den turen. Siste pris. Du har gitt den prisen, men hva den siste prisen? Siste prisen, ja. Du, vi vet første pris, middels pris, ikke interessant. Siste pris, det er det vi vet. Før vi runder av dagens sending, vil vi bare minne om dagens utgave av Finansavisen, der du kan lese om meglerhusene som spår økt aktivitet på Oslo Børs etter et år med noteringstørke. Du kan også lese om investeringsdirektør i Eika, Gaute Eie, som spår røffe tider for olje og gass. Han mener man beholder seg unna selskaper som Equinor, Vår Energi, og han sier ikke at han blir overrasket hvis TGS halverer seg i løpet av året. Mer om dette og mye, mye mer kan du lese om på fa.no, der du også vil få siste nytt fortløpende gjennom hele dagen. Husk å få med dere økonominyhetene i ettermiddag 13.30, eller så får dere ha en riktig god dag videre, og etter hvert en god helg. Takk for nå.